Bor det kamerater i deg? Ja. Fredrik! Kan vi ta om bikkja? Vi kommer tilbake i morgen, så da ser du den igjen. Kom her, Ludvig. Ha det. Kom inne. Ludvig, kom her. Så kjører jeg med deg på livets landevei. Hva var det? Det har vært en stokk eller strek. Jeg hørte et pip. Nei, jeg ser ikke hva jeg hørte et pip. Uff. Rugstad! Fredrik, da. Var det stein kjørt på? Fredrik? Vil du ha dessert, da? Nei! Fredrik? Fredrik, hva gjør du her? Morder! Fredrik! Fredrik!
over. Takk skal du ha for bikkja. Ah, vær forsiktig, forsiktig, forsiktig nå. Sånn, ja, sånn. Han fikk seg en skikkelig trøkk I går. Men det går nok bra. Takk skal du ha. Vi drar det på etterpå.